Ja, hvordan opplevde du denne kampen her i dag? Det var stort sett enveiskjøring mot vårt mål, så det var en fortjent seier til Varfjell. De var bedre enn oss i stort sett hele kampen, så vi holdt stand en time på 0-0, og når de først fikk mål, så datt var det moralen og innsatsen vår litt ned, og da fikk de et par til, så 1-4, det var fullt fortjent til Varfjell. Jeg hadde et spørsmål her, Svartborg allerede. Hva som gjorde at dere tappte, tror du? Nei, først og fremst at vi i hvert fall har unge spillere som springer mye mer enn vi gjør. Mer bevegelige og mer kombinasjonsspill, mens vi står bakpå og forsvarer stort sett hele kampen. Det er den største forskjellen. Vi har ikke annen kvalitet i år, dessverre. I fjor så hadde vi et godt lag som hadde begge deler. I år så har vi bare store, sterke spillere som er litt avdanket, dårlig trent, som Gare kan stå og forsvare seg. Så vi klarte oss bra mot Isfjorden sist, og klarte vi 1-1. Da burde vi faktisk ha vunnet. Vi har like lagt til 7 minutter som utligningen på. Det var fryktelig irriterende det, men mot lag som spiller fotball, som springer med oss, er vi egentlig sjanseløse. Ja, kjempegreier. Takk skal du ha. Ja.